Den heter det er han spiller på et dikt, på en diktsamling som Rune Hovvalen skrev, som heter Ivar Aasen og katten møter hunden fra Baskerville. Og dette her er da en variant jeg har laget en sang om Aasen og katten, eller noe sånt. Og den går omtrent sånn som dette her. Jeg kom inn til Bergen en kveld, og det var ruskevær og kaldt. Det var slaps og snø i gatene, og tjukt av folk og biler overalt. Jeg hadde ingen tanker om kost eller logi. Jeg hadde ingen plan om hvordan kvelden kom til å bli. Jeg hørte noe drønnet gjennom gaten og dro rett forbi. Jeg var knapt kommet ut på gaten før jeg møtte en forunderlig person. Han sto stille midt i natten med en katt, var kledd i frakk og var kanon. Han sa verden går på stylter og beina går i spinn. Jeg heter Ivar Aasen, jeg sa Høkkelberg i Finn. Han sa sjøl eget lam, men du skal passe deg for katten din. Vel, vi satt oss til fyret på et sted der det var levende musikk. Det var lamper under taket og en bar og helt elendig akustikk. Det sto en fyr og remjet i en krok, satt inn og sov. Jeg sa hører Ivar Aasen, hvis jeg kan få lov til å si at katten din er underlig og kjeften din er altfor grå. Jeg har reist og sett en masse, har gjort ditt og datt og mye mer enn det, sa Aasen mens han flyttet seg på stolen sånn at katten ramlet ned. Så preiket han om bøker, om biler, om brød, om sand og strand og vind og vann og bilferger og kø. Og katten lå og gjespet og gløttet opp som pø og pø. Vel, i baren er det stille, det er ingen her som skråler eller ler. Jeg laner ned i glasset mitt og håper at det kommer noen fler. Utenfor på gaten er helvete på gang. En blanding av hormoner, frustrasjon og ustemt sang. Og katten sa vi stikker, du kan snakke mer en annen gang. Katten sa vi stikker, vi kan snakke mer en annen gang. Det siste var altså egentlig ikke, altså det siste, så de siste to linjene der, eller det siste verset der, da kunne vi for seg passet til denne her fadder-greien. Har ingenting med det å gjøre.